Klassifisering og risikovurdering av ungdom med alvorlige atferdsvansker. Og forsøk å gi en forståelse av hva er risikovurdering. Hvorfor skal vi gjøre en risikovurdering av ungdom med alvorlige atferdsvansker? Og litt om utfordringer med risikovurdering. Og som det står her, så klassifisering og risikovurdering, det er det vi gjør med vurdering. Vi klassifiserer ungdom inn i ulike grupper. Men først tenkte jeg å si litt for de som ikke vet hvem jeg er, på en kort presentasjon. Jeg er psykolog, har nå ca. 30 års erfaring innenfor sosialt arbeid i ulike settinger, har arbeid i institusjon for barn, ungdom og voksne, har erfaring fra førstelinjetjeneste i kommunalt barnevern, har arbeid med habilitering og utredning av barn og ungdom, har vært medlem av fylkesnemnda for barnevernssaker frem til jeg begynte i statlig barnevern. Er også medlem av det norske og danske akkrediteringspanelet i kriminalomsorgen, de som godkjenner behandlingsprogrammer i fengsel. Er også forfatter av boka Behandling av ungdom i institusjon og en rekke bokkapitler. Og har utviklet behandlingsprogrammet Multifunk. Så har jeg vært prosjektleder for institusjonsprosjektet i regi av BLD fra 2002 til 2008. Og medforfatter til Campbell og Cochrane systematisk forskningsreview i 2007. Og så har jeg vært så heldig å få lede den arbeidsgruppa Utvikling av kvalitet i barnevernsinstitusjoner, som blant annet anbefalte tydeligere differensiering av ulike målgrupper i institusjon. Ta først litt, hva er alvorlige atferdsvansker? For vi skal jo differensiere i ulike grupper flere enn alvorlige atferdsvansker. Men risikovurdering, det handler om å skille ulike grupper med alvorlige atferdsvansker. ICD-10, som er det nordiske eller europeiske diagnosesystemet, sier at det handler om vedvarende, dyssosial, aggressiv eller utfordrende atferd, med klare brudd på sosiale forventninger og normer i forhold til alder. Klare brudd på sosiale forventninger. Og det må være mer alvorlig enn vanlig opprørstrang i ungdomsårene. Det må også ha en varighet på mer enn 6 måneder. Det er altså ikke tilstrekkelig med enkeltepisoder for at vi kan kalle det for alvorlige atferdsvansker. Og det inkluderer denne type atferd. Grusomhet overfor mennesker eller dyr, slåssing, vold, ødeleggelsestrang, stjeling, ran, kriminalitet, skoleskulk, rømming, raserianfall og rusmisbruk. Disse atferdsuttrykkene går inn under definisjonen alvorlige atferdsvansker. Men som sagt, dersom de har en varighet over tid. Hvorfor skal vi klassifisere og målgruppeinndele ungdom med atferdsvansker? Det er 2 hovedbegrunnelser. Den ene er for å redusere risiko for negativ smitteeffekt. Det vil si at ungdom lærer negativ atferd av hverandre. Men det andre er også for å sikre muligheter for tilrettelegging av tiltak rettet mot ulike behov. Det er noe jeg skal forsøke å synliggjøre i dag, at også ungdom med alvorlige atferdsvansker har svært ulike behov. Og som en norsk forsker skrev, det kan være vanskelig å tilrettelegge for eksempelvis psykiske vansker og atferdsvansker i en og samme institusjon. Derfor bør vi også differensiere utover atferdsvansker. Og det kan være vanskelig å forholde seg til ulike forskrifter for ungdom plassert med ulike lovhjemler i samme institusjon. Snakket jo med en institusjonsleder for en tid siden som fortalte at de hadde 2 ungdommer som var ganske utagerende og rømte og ruset seg. Og de 2 rømte samtidig. Og så sprang personalet etter dem. Og institusjonslederen måtte rope etter de ansatte, stopp han, for han er på atferdsparagrafene. Men ikke hun, for hun på 4-4-5. Da blir det ganske problematisk for personalet. Så jeg tenkte det er ganske viktig å sikre at vi plasserer ungdom på de riktige paragrafene de er tenkt for. Og ungdom med alvorlige atferdsvansker plasseres i utgangspunktet med hjemmel i 4-24 eller 4-26. I oktober 2011 ble det som kjent fattet beslutning i Bufdir og direktørgruppa om institusjonsutvikling i det statlige og private barnevernet. Som sier at etatens institusjonstilbud, som omfatter både egne institusjoner og kjøp av private plasser,
bør differensieres til følgende institusjonstyper. Særskilte institusjoner for ungdom med alvorlig rusproblematikk. Særskilte institusjoner for ungdom med alvorlig atferdsproblematikk med høy risiko for fortsatt negativ utvikling. Og særskilte institusjoner for ungdom med alvorlig rusproblematikk og lav risiko for fortsatt negativ utvikling. Det er jo de to vi skal se på i dag og i morgen. Hvordan skiller mellom de to grupper? Begge har alvorlige atferdsvansker. Og så vedtok de egne akuttinstitusjoner og egne institusjoner for omsorg. Der ble det tatt med at man muligens bør vurdere ytterligere differensiering og inndeling. Og så særskilte institusjoner for mindreårige asylsøkere. Men som sagt, i dag handler det om gruppe 2 og 3. Alvorlige atferdsvansker i institusjon. Skal vi kunne differensiere, så må vi være i stand til å kartlegge hvilke ungdommer som er i hvilken målgruppe før plassering. Vi må kunne kartlegge når vi har en ungdom med alvorlige atferdsvansker som søkes inn på institusjon, så må vi kunne si noe om er denne ungdommen høy risiko eller lav risiko. Vi har bestemt at vi skal skille dem, men da må vi kunne differensiere før plassering. NOVA sin rapport i 2011 konkluderte med at omkring halvparten av ungdom i norske institusjoner har rus- eller atferdsproblemer. Og jeg tror det var omtrent 35% som hadde atferdsproblemer. Og det er de vi skal se på. Det er som sagt bestemt at høy- og lavrisiko atferdsproblemer og alvorlige rusproblemer skal få tiltak i særskilte institusjoner, atskilt fra andre barn og unge. Og da må vi kunne kartlegge hvem de er. Hvordan vet vi hvilke ungdom med alvorlige atferdsproblemer som er i høyrisikogruppa, og hvordan som er i lavrisikogruppa? Er det mange her nå som tenker at det har de god forståelse for? Det var ikke mange, nei. Jone, du har noe i hvert fall. Vi har noen her som har kartlagt, brukt kartleggingsverktøy for å skille de her gruppen i noen år. I dag tenkte jeg det skal være en del teori. 3 timer cirka med teori omkring hva er risiko, hva er risikovurdering av ungdom med atferdsproblemer, hvorfor foreta risikovurdering, og hvilke utfordringer vet vi at en slik vurdering innehar. I morgen blir det innledning med gjennomgang av Youth Level of Service Case Management Inventory, som er det risikovurderingsinstrumentet vi har i Norden. Eller vi har også flere, men det er det som er tatt i bruk nå i Norge, Sverige og Danmark. Og så blir det mye arbeid med kasus i gruppe i morgen. Og så gjennomgang i plenum. Det finnes et screeningsverktøy av YLS, et kortfattet 12-punkt screeningsverktøy. Så i morgen får dere 3 kasus. Screene alle 3 i gruppe. Plukke ut 2 av de som dere antar vil kunne være i høyrisikogruppa, og gjennomføre full YLS-scoring på de 2. Men som sagt, i dag teori. Og hvorfor er det viktig? Vi har jo i Multifunk brukt risikovurdering nå i 6 år. Og vi så ganske fort at det var viktig ikke bare å score tall. Da ble det fort mekanisk, og man tok beslutninger og vurderinger bare på grunn av en tallverdi. Og sånn er ikke vi mennesker at det er mulig. Bruk av risikovurderingsinstrumenter eller andre kartleggingsverktøy kan lett bli mekanisk gjennom at tall avgjør beslutninger. Særlig dersom man ikke forstår teorien som ligger under instrumentet. De beste vurderinger gjøres ved en kombinasjon av statistisk scoring av tallverdi og god klinisk vurdering. Og ved teoretisk forståelse for teorien under instrumentet, så kan den kliniske vurderingen forbedres. Og teoretisk forståelse i kombinasjon med statistiske instrumenter kan gi økt treffsikkerhet i valg av tiltak. Og vi skal velge institusjonstiltak for hver enkelt ungdom. Og da må vi gjøre det vi kan for å sikre at dette tiltaket blir det riktige for det barnet.
og som jeg skal synliggjøre i løpet av dagen, så er det relativt lett å skille høy og lav risiko på gruppenivå. Men det er ganske vanskelig på individnivå. Og det er jo individer vi skal plassere, det er ikke gruppe. Og vi kan ta feil, også ved hjelp av standardiserte kartverktøy. Når det gjelder sammenheng mellom klassifisering og behandling, så gjør man klassifisering for minst én av fire formål. For å forstå atferd, for å kunne predikere atferd, si noe om mulig sannsynlig framtidsutvikling, og for matching av problematferd og intervensjon. Og det er jo det vi skal forsøke, å matche sånn at hvert enkelt barn, hver enkelt ungdom, med størst mulig sannsynlighet får det best egnede tiltaket. Men man gjør det også for håndtering av populasjonen som helhet, og for behandlingsplanlegging. Generelt i forskning så er det enighet om at behandling kan gi positive resultater, avhengig av samspill mellom individ og tiltak. Altså matching av riktig tiltak til riktig individ. Derfor er det viktig å finne meningsfulle måter for å inndele eller gruppere ungdom med atferdsproblemer på. Og det vet vi jo kan gjøres på mange måter. Vi kan dele inn ut fra kjønn. De gjør det i Sverige, har gjort det i mange år. De har egne jenteinstitusjoner for jenter med atferdsproblemer. Og egne gutteinstitusjoner. Blander de ikke. I Norge så har vi i alle år stort sett blandet de. Når vi får spørsmål fra Sverige, hvorfor har vi ikke særskilte gutte- og jenteinstitusjoner, så kan ikke vi gi noe godt svar på det. Når vi spør svenskene hvorfor de har det, så kan ikke de gi et godt svar på det heller. Der finnes antagelige argumenter for begge deler. Man kan også dele ut i alder, ut fra yngre barn med atferdsproblemer, eldre barn, unge, eller ut fra atferdshistorie, eller ut fra type problem, er det voldsproblematikk, rus, kriminalitet, og så videre. Du kan dele det inn i veldig mange ulike kriterier. Mye av den forskningen på dette området ligger under begrepet «The psychology of criminal conduct», kriminalitetspsykologi. Utviklet blant annet av Don Andrews i 1990, men de har forsket på det helt frem til hans siste bok kom ut i 2010, og heter «The psychology of criminal conduct». Han døde dessverre to måneder etter boka, siste boka kom ut av kreft, men han har gjort veldig, veldig mye på dette området. Og jeg har vært så heldig å få møte han både i Kanada og Norge og i Sverige, for han har vært her og hatt forelesninger. Han er den eneste jeg noen gang har hørt som kan forelese i timesvis om statistikk og gjøre det morsomt. Han står og flirer når han ramser opp tall og statistikk og signifikansnivåer og effektstørrelse. Koser seg med det. Men han har gjort veldig mye bra arbeid på dette området. Men de sier at alle ungdom med atferdsproblem kan differensieres ut fra risiko for ny antisosial atferd. Alle ungdom med atferdsproblemer kan differensieres ut fra risiko for ny antisosial atferd. Og risikonivå bestemmes ut fra risikofaktorer som påvirker sannsynlighet for ny antisosial atferd. Og den er viktig at det handler bare om sannsynlighet. Vi kan aldri spå sikkert om fremtiden på individnivå. Men vi kan si noe om, er det stor sannsynlighet eller liten sannsynlighet for en bestemt utvikling. Og risikofaktorer er både personlige og interpersonlige. Det vil si det handler både om individet, men det handler også om samspill med andre individer omkring ungdommen. Og de hevder at sentrale risikofaktorer er relatert til nåtidssituasjoner i ulike settinger. Sentrale risikofaktorer er også fokusert på fortiden, det som har skjedd, historien. Men noen viktige risikofaktorer gjelder her og nå situasjonen. Og derfor er også en risikovurdering ferskvare, fordi risikofaktorer kan forandres. Så har vi gjort en risikovurdering på en ungdom i år,
så det ikke sikkert at den gyldig om et år. Men si at risikovurderinger bør gjentas hver sjette måned. Og heldigvis at risikofaktorer og risikonivå kan forandres. For hvis ikke det har vært mulig, så har det vært det samme som å si at behandling har ingen hensikt. En misforståelse jeg har møtt er det her. Det er noen som tolker det som at forskjellen mellom høy risiko og lav risiko ungdommer med alvorlige atferdsvansker handler om alvorlighetsgrad ved det ungdommen har gjort. Det er ikke dette som utgjør forskjell mellom høy og lav risiko. Alvorlighetsgrad sier lite eller ingenting om forskjell i fremtidig sannsynlighet for atferdsproblemer. Og tenk den mest alvorlige atferden du kan gjøre, et drap. Det gjøres som oftest av personer som ikke har gjort det før, og som aldri vil gjøre det i fremtiden. Alvorlighetsgrad sier lite om sannsynlighet for fremtidig utvikling. Her er tre spørsmål. Hva er risiko for fortsatt negativ utvikling i forhold til atferdsproblemer og kriminalitet hos ungdom? Hva påvirker risiko for negativ utvikling på disse områdene? Og hvordan vurderer om en ungdom er i høy eller lav risiko? Bruk bare noen minutter til å tenke over hva du mener om det, eventuelt diskuter det med din nærmeste partner. Hva er risiko? Risiko for kriminalitet eller vold innebærer at høy risiko betyr høy sannsynlighet for å begå slike handlinger i fremtiden. Og lav risiko betyr at det er liten sannsynlighet for å begå samme type handlinger i fremtiden. Risikovurdering kan gjøres på kort og lang sikt. Det finnes instrumenter som brukes særlig innenfor psykiatrien som måler sannsynlighet for vold i nær fremtid, for eksempel innenfor nærmeste døgnet. Det er ikke det vi skal gjøre med YLS, Youth Level of Service. Den risikovurderingen vi gjør med YLS handler ikke om vurdering av risiko på kort sikt, men over lang tid. Vi forsøker å si noe om sannsynlighet over år, over lang tid. Hvordan kommer denne ungdommen til å utvikle seg dersom han eller hun ikke får hjelp? Når det gjelder risiko- og beskyttelsesfaktorer, så er risikofaktor en fellesbetegnelse på faktorer som øker risiko eller sannsynlighet for utvikling av et problem. Begrepet oftest benyttes i forståelse av utviklingen av psykiske lidelser. Men en analyse av risiko- og beskyttelsesfaktorer kan like godt benyttes for å forstå somatiske vansker eller utvikling generelt. Og beskyttelsesfaktorer er faktorer som reduserer skadelige effekter av risikofaktorer. YLS fokuserer hovedsakelig på risikofaktorer og i mindre grad på beskyttelsesfaktorer. Men det er også for hvert punkt i YLS-en mulighet for å markere styrkeområder, om det finnes beskyttelsesfaktorer eller styrkefaktorer på dette området. Kunnskapen man har om risiko- og beskyttelsesfaktorer er ikke ferdig utviklet. Man finner at noen risikofaktorer er sterkt knyttet til utvikling av spesifikke problem. For eksempel atferdsproblemer, men også risikofaktorer for andre problemer. Eksempelvis røyker jeg tobakk, og det regner som en risikofaktor for kreft, eller hjerteproblemer, eller andre problemer. En risikofaktor. Noen risikofaktorer er knyttet til grupper av problemer, og noen er knyttet til mange typer lidelser, en og samme risikofaktor. Og nesten uansett hva det gjelder slags problem, så er risiko- og beskyttelsesfaktorer omfattet begge av både genetiske, biologiske, mentale, miljømessige og sosiale faktorer. Det er veldig sjelden hvis det er noen gang at man finner at et problem påvirkes bare av en eller to risikofaktorer. Det påvirkes av mange risikofaktorer på mange områder. Noen sentrale faktorer ved risikovurdering av atferdsproblemer hos ungdom er de her. Stor utfordring
den øverste at antisosial atferd er normalt hos ungdom. Det er normalt for ungdom å gjøre gale ting. Det er en del av det å være ungdom. Og da får vi spørsmålet, alder ved første antisosiale atferd, betyr det høy eller lav risiko? Hvis vi har en 14-åring som gjør noe galt, 14-15-åring, så sier vi dette er normal ungdomsatferd. Har vi en 12-åring som gjør samme atferden, så begynner vi å bli litt mer bekymret. Men spørsmålet likevel, betyr det her at det er en barn eller ungdom i høy eller lav risiko? Utfordringen er at hvis vi sier at jo yngre barnet er når barnet gjør noe galt, jo høyere risiko, så får vi en dårlig nøyaktighet. I den forstand at vi får mange såkalte falske positive. Mange vi tror er i høy risiko, uten at de er det. Alder har betydning, men prediker dårlig alene. Det samme gjelder frekvens og alvorlighetsgrad ved atferd. Et problem er at vi ofte har manglende god informasjon om historie bakover i tid. Ofte kan problem som begynner tidlig være underrapportert. At barnehagen tar ikke tak i det, sier ikke fra. SFO reagerer ikke, de snakker om det, men det er ikke nedskrevet, det står ikke noen plasser. Vi har ofte lite gyldig informasjon bakover i tid. Og så har vi de her såkalte av-på-atferdsvansker. Barn og unge som kan vise atferdsvansker i en periode, og så oppfører de seg fint igjen. Og så oppfører de seg dårlig i en periode igjen, og så oppfører de seg bra igjen. Betyr det høy eller lav risiko? Det er vanskelig å vurdere. Det samme gjelder alvorlighetsgrad. Begge disse vurderingene gir dårlig nøyaktighet eller treffsikkerhet, hvis vi baserer det bare på det. Ungdomstida er generelt en tid med liten stabilitet og med mange forandringer. Det er en livlig tid for mange unge, hvor ting skiftes og vendes om fort. Både alder, frekvens og eller alvorlighetsgrad ved atferden gir dårlig treffsikkerhet alene. Det sier med andre ord lite om framtidsutvikling eller framtidsprognoser for dette barn. Det har betydning, men er ikke tilstrekkelig alene. Problem med sannsynlighetsvurdering av antisosial atferd er blant annet dette. Alvorlig negativ atferd indikerer ikke alltid høy sannsynlighet for framtidig negativ atferd. Frekvens av negativ atferd, et barn som gjør mange negative handlinger over tid, indikerer ikke alltid høy sannsynlighet for framtidig negativ atferd. Det er en indikasjon, fordi det du har gjort før, er det større sannsynlighet for at du gjentar enn det du ikke har gjort før. Men ikke alltid. Historie med negativ atferd fra tidlig alder indikerer heller ikke alltid høy sannsynlighet for framtidig negativ atferd. Historie med negativ atferd er en sterk prediktor og indikator, men ikke alltid. Derfor blir det farlig, vi kan bomme feil helt hvis vi bare tar utgangspunkt i det her. Og si at dette er høyrisikobarn. Det kan være det, det er en liten sannsynlighet for det, men ikke alltid. Alle tre gir dårlig treffsikkerhet, og særlig på den måten at vi vurderer for mange til å være høyrisikobarn. Blir det her forståelig? Den forskningsbaserte kunnskapen vi har i dag, både om prediksjon og behandling, bygger på tre typer forskning. Longitudinell forskning omkring hvilke risiko- og beskyttelsesfaktorer som predikerer kriminell atferd. Det har betydning for risikovurderingen. Og det er hovedgrunnlaget for det vi snakker om i dag. Men forskning om behandling bygger på kontrollerte studier som identifiserer effektive intervensjoner. Og det henger sammen med risikovurderinger og risikoforskninger. Og på metaanalyser av et stort antall enkeltstudier. I takt med den økende dataverdenen og statistiske mulighetene vi har, så har det vært en eksplosjon av forskning de senere årene. Det er
ikke meningsfullt i dag å sitte seg ned med en rekke enkeltstudier og forsøke å trekke ut gode konklusjoner. For det finnes så mange. Og det finnes noen som går i den retningen, noen som går i den retningen. Så skal du få et fornuftig bilde, så må du bruke statistiske analyser av stort antall enkeltstudier. Her er bare et bilde i hvordan forskningsmengden på området har økt. Det er en dramatisk økning. Og den har fortsatt, det her gikk fram til 2004, den har fortsatt i samme rekke. Det finnes enormt mye forskning i dag. Og jeg prøver som regel for meg selv at jeg ikke avslutter fredagen uten å ha gjort et søk på Google. På en del bestemte søkeord på dette området som jeg bruker. Og Google har jeg funnet er den beste søkemotoren på forskning. Da vi skrev det her Campbell-reviewet i 2007, da forsøkte vi å systematisere og samle forskning omkring behandling av ungdom med atferdsproblemer ved hjelp av altså hvilke metoder som var mest effektive. Og en av de artiklene vi kom over var titelen på, og ba Universitetsbiblioteket i København om å skaffe oss. Da fikk vi tilbakemelding fra biblioteket at de klarte ikke å skaffe oss artiklen. Det tok 5 minutter på Google å finne artiklen. Men de fant den ikke i bibliotekdatabasen. Det er ikke alle artikler du finner selve artikkelen på Google, men du finner abstrakte og titel. Og så kan du bestille artikkelen etterpå. Longitudinell forskning, det er forskning som følger barn fra tidlig alder, fra småbarnsalderen, og så følger de opp mot voksen alder og ser hvordan går det med dem. Og forsøk å se hvilke faktorer skiller de som det går bra med, som utvikler seg til sånn som folk flest gjør, og de som det ikke går bra med. Det finnes internasjonal longitudinell forskning, men det finnes også nordisk. Og de finner de samme faktorene som kjennetegner barn som ender opp som voksne kriminelle og barn som ikke gjør det. Det samme uansett hvilken land du undersøkte i. Denne type forskning skiller mellom gruppe ungdom med alvorlige atferdsvansker ut fra alder ved oppstart. Alder ved oppstart av problematferd har betydning, men er ikke tilstrekkelig alene. Men de skiller mellom disse to gruppene og kaller det early versus late starters. De som begynner å vise problematferd tidlig, early starters, og med tidlig så er det før 10-12 års alder. Og late starters begynner 13-14 års alder og vise problematferd. Tidlig oppstart av problematferd i form av alder er en sterk prediktor for varige problemer. Det er det. Risikoen er større, sannsynligheten er større hvis barnet begynner tidlig. Men, som det står, ikke alltid. Men for de som begynner tidlig, så utvikler de ofte store problemer, komplekse problemer, som er svært motstandsdyktige for forandring, som er vanskelig å forandre. Disse ungdommene har ofte svært komplekse problemer og problemer på mange områder. Mens de som begynner å vise atferdsproblem først i tenårene synes å ha en mye mer positiv prognose, mindre komplekse problemer og helt andre årsaksforklaringer. Og dermed også helt andre behov. Så finner man en del nyere studier nå som peker på at også de med sen debut kan ha lengre varighet. At problemer hos de med sen debut kan strekke seg lengre ut i alder nå enn de gjorde tidligere. Og det tenker man at det henger sammen med at ungdomstida generelt strekker seg ut lengre nå enn før. Man er ungdom lengre enn før. Og det er de som har ungdom i huset selv, som begynner å bli 20-25 år, ser vel også det bildet. Man er ung lengre. Moffitt i 1993 startet med denne inndelingen om ulike utviklingsveier til alvorlige atferdsvansker og kriminalitet. Den hadde vært forsket mye på i ettertid også, som egentlig følger de samme hovedlinjene. Hun sier at de fleste ungdommer vil en eller annen gang begå lovbrudd. De fleste ungdommer. Men oftest av mindre alvorlig karakter. Hvor mange her har en eller annen gang i ungdomstida begått en ulovlig handling? Kanskje vi snur den. Er det noen her som ikke har gjort en eneste ulovlig handling i ungdomstiden?
Ikke et eneste lovbrudd, det noen? Ja, det lovbrudd. De aller fleste ungdom har begått en ulovlig handling av mer eller mindre alvorlig karakter. De aller fleste begår mindre alvorlige lovbrudd. Kiosktyveri, det et lovbrudd, og så videre. En del ungdom, derimot, begår også alvorlige lovbrudd i ungdomstida. Cirka 15-30%. Det varierer litt fra ulike studier hvor stor prosentandel. Disse vil ofte slutte med det over tid, og kalles ofte ungdomsbegrenset kriminelle. De har en periode i ungdomstida de begår alvorlig lovbrudd. Alvorlig kriminalitet eller alvorlig vold. Det kan være et år, to år, tre år, og så går det over. Så begynner de på skole igjen eller får seg jobb og blir gode skattebetalere. Men det finnes en mindre gruppe, omkring 3-5%, som fortsetter med kriminalitet inn i voksen alder. Denne gruppen kalles ofte livsvarige eller kroniske kriminelle. Denne gruppen er også ansvarlig for omtrent 50% av kjent ungdomskriminalitet. Og jeg sier liten gruppe på 3-5% som er ansvarlig for omtrent halvparten av kjent ungdomskriminalitet. Rent sånn samfunnsøkonomisk så sier jo det mye om hvor du bør rette ressursene for å redusere samfunnskriminalitet fra ungdom. Det er liten gruppe som står for veldig mye kriminalitet. Her er en svensk undersøkelse omkring hvor normalt det er å begå ulovlige handlinger. Den her var fra 1991. Det er gjort en nyere i senere tid også, som viser at jenteandelen ser ut til å øke. Her var det 75% av gutter som hadde begått kriminelle handlinger i ungdomstida. 75% og 40%, nei, og 30% jente. Jenteandelen ser ut til å øke. Men det betyr at det er ganske normalt å begå en ulovlig handling som del av ungdomstida. Og det betyr også at om en ungdom gjør en ulovlig handling, så betyr ikke det at alarmklokken skal gå. For det er normal adferd. Det er heller, blant gutter var det 25% som ikke begikk kriminelle handlinger i ungdomstida. Det betyr jo at det er nærmest et avvik å ikke begå en ulovlig handling. Her er Moffitts utviklingsmessige indeling, som sier at det er en liten gruppe som begynner veldig tidlig i barndommen med å vise problematferd. Kan se det allerede 2-4-årsalderen, og de opprettholdt et høyt nivå av problematferd gjennom hele livet. Det røde strek. Det de gjør forandrer seg, det er noe annet en 4-åring gjør enn en 17-åring. Men det er høyt nivå på problematferd hele tiden. Den andre gruppa gjør ikke noe særskilt av seg i barndomstida. Så popper det opp med mye problematferd. Mange som gjør problematferd i ungdomstida, og så tar de seg inn igjen. De med tidlig oppstart av problematferd, de kjennetegnes at de har en vanskelig og krevende atferd fra tidlig alder. Det er de som kona mi, hun jobber på skolefritidsordninga. Hun kan se de. Du kan se de i barnehagen. De skiller seg ut fra andre barn tidlig. Hør mindre på de voksne, er mer utagerende, mer sint, forstyrrer mer. Et eksempel på, for en del år siden, hjemme hos oss, vi feiret fødselsdagsselskap for våre unge da han var 5 år. Og vi inviterte alle guttene i barnehagen. En av de ungene, det er mange år siden nå, en av de ungene, han var sånn at før vi har fått av alle de andre klærne, da raste han rundt i hele huset vårt. Han hoppet i senga, han sprang rundt, og fødselsdagsselskapet for oss voksne ble å springe etter og passe på at han ikke ødela skader nå. Det som slo meg i ettertid, neste år når vi skulle feire bursdagsselskap, det var at da kom tanken hos oss. Skal vi invitere den gutten? For vi hadde valget, skal vi ha en rolig og fin bursdag, eller skal vi ha 2-3 timer å springe etter og passe på? Vi valgte
og arrangerer bursdagen i noe som heter Lekedille. Som der ballrom, der rutsjebane, der alt mulig, der det lov å herje villmark. Dermed inkluderte vi det barnet også. For det man ser er at det her skjer. Det er ofte barn som vanskelig og krevende fra tidlig alder, som har svake kognitive og sosiale ferdigheter, som får dårlige foreldre-barn-relasjoner, som får problemer i forhold til skole og jevnaldrende, og tilhørighet ofte i miljøet med avvikende kamerater. Og at dette handler ikke bare om barnet, men om hvordan vi som omkring barnet reagerer. De kaller det for en flock-together-prosess. Barnet søkte andre likesinnet, men det er også en utstøtingsprosess. At de utstøtes på skolen i takt med at de får konflikter med klassekamerater og med lærere, og de utstøtes fra andre sosiale, prososiale arenaer. Og hvis vi har valgt å la være å invitere det barnet i bursdagsselskap fordi det var litt villere enn de andre, da har vi vært med på en utstøtingsprosess. Og for min del så ga det meg en liten vekker at vi med vår kompetanse, utdanning, alt mulig sånt, også vi fikk den tanken. Skal vi invitere det barnet? Da har vi vært med på å støtte ut barnet. Og hvordan er det å være en gutt eller jenta på 5-6 år som blir det barnet som ikke blir invitert i bursdagsselskap? Og hva gjør det med barnet? Og hvordan er det å være mamma eller pappa til det barnet som ikke blir invitert i bursdagsselskap, som ofte har problemer på skole, som ofte får meldinger med seg hjem med negativt fokus og sjelden med positivt fokus? Jeg tenker at vi alle har en bit å gjøre og er med på å påvirke på et tidlig stadium utviklingen til disse barna. De utvikler ofte svake kognitive og sosiale ferdigheter, kompetanse. De kan mye, men lite om det som fungerer blant andre. De har ofte dårlige foreldre-barn-relasjoner, ofte høyt konfliktnivå blant foreldre og barn. Og det er heller ikke rart hvis du har et barn som hele tiden prøver ut grensen, som sjelden hører på hva du sier, som ofte når du er ute blant folk gjør ting som gjør at folk tenker det her er det foreldre som ikke har kontroll på barnet sitt. Og de får ofte problemer på skolen, både i forhold til lærer og i forhold til jevnaldrende. Men ser at disse ungene får ofte dårlige relasjoner til klassekamerater og søker ut av egen klasse til andre som har samme problemer. Og får tilhørighet i miljø blant jevnaldrende som også har problemer. Man finner også at tidlig oppstart er en sterk prediktor, og at det ofte handler om barn som tidlig viser en krevende atferd. Og at en tidlig krevende atferd ofte har en sterk arvelig eller genetisk komponent. Det kommer mer og mer forskning på akkurat det, som peker på at de som begynner en problematferd tidlig, de har et eller annet med seg fra starten. Alt fra skade i fosterlivet til vanskelig temperament, til ADHD, til et eller annet som gjør at dette barnet er mer krevende enn andre barn å være foreldre for. Det finnes de som reagerer på denne type forskning og sier at da lager vi skylda på barnet. Det gjør vi ikke. Det bare sier at noen barn er mer krevende å oppdra enn andre. Hvordan det går med barnet avhenger i alle fall av omgivelsene, og hvordan omgivelsene klarer å ta vare på dette barnet. Vi har 3 barn selv hjemme. De er nå blitt gammel etter hvert nå. Men vi ser veldig tydelig at de er ulike. De stiller ulike krav til oss som foreldre. Det gjør barn flest. De her som begynner tidlig, så sier man at det ofte er nevropsykologiske problem som samvirker med sine såkalte kriminogeniske omgivelser gjennom utviklingen. Samvirker med omgivelser så øker risikoen for en negativ utvikling. Og at tidlig oppstart av problematferd ofte kjennetegnes av lite adekvat foreldrepraksis, nevropsykologiske problem hos barnet, temperament og atferdsproblem, mens en slik historie finner vi ikke hos de såkalte senstartere. Og sammenlignet mellom kjønn viser at
den gutt-til-jente-relasjonen for tidligstartere på 10-1. Altså omkring 10 gutter blant tidligstartere for hver jente. Mens det er mer likt for senstartere. Der er det 1,5-1 relasjon. Litt flere gutter, men ikke så mange flere gutter enn jenter. Dette har ikke jeg klart å finne noen forklaring på hvorfor det er så stor forskjell. Hvorfor det er så mange flere tidligstartere blant gutter enn blant jenter.